Eina så vid at nissene var blitt oklare og for å kjeltes øl ytla. Ja, det var tog jeg pet og glemte tar jeg nissen kom kapi i. Men det gikk ikke lunge, så var jo alle nissene ble viner etter, og jeg var lagt en stor plan. Ja, la dere vite hvordan gong steg om. Skal du kalt om ørene? Ja, og jeg var godt hvor du har kalt om ørene. Ja, til jeg var ikke i øysene. Ja, til tror jeg. Peter, kan du hikke deg kom i? Ja! Skjelda, det var ikke min skyld. Ikke to innskyld? Hvor så skyldene? Mæveren, nei, mæveren sier han Finner en eier hikkunner. Men vil jeg si at vi kommer fra NKV og finne hikkunner? Ah. Ja, men til jeg stjæler. Kom og gjør det! Ja, nå snart. Jeg og Peter. Vi fjerde fra Høygrev. Og så fjerde vi spek inn etter og finne hikkunner. Og så fjerde de fra Vilsjæl. Spekler deg til, men jeg skal ikke lære meg. Og så finner jeg ditt eget hikkene. Ja, takk! Kom, kom, kom! Du er en bedre venn og fall! Ok, det er bedre. Det er han da. Bror, du kan sette deg og gjøre også. Ja, kom. Hva er det som er Tia? Hæ? Tia? Hvorfor etter han igjen nå? Hva kan holde klart og dine handtekner for innbrot? Hæ, det blir han. Det er så cool, Eddie. Hva er det som er Tia, Paul? Du har lagt jollene. Hva er det? Kom her, vet du. Andre kan ikke. Hæ? Kjøtt! Ok! Nå! No. Vent at vi fjer! Jeg kommer til! Kjøtt! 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 Cool.
ikke. Vi klarer det. Så sulten jeg. Da vi funnet det, det akkurat var gøy. Vakna vi. Jo, la du slette. Det var nisse skulde. Så jeg kan slå av henne. Og så er det så... Ikke bare. Han tjør ikke tog med råsler, altså. Og så slår han av bøyer, og så kom lakene bare. Åh, oh, kjede! Ja. Freya! Ja? Freya, jeg har flyttet! Åh, ja! Nettitt! Jeg tog jeg kan da. Hvis det er blunt da! Ok. Nå er jeg til snøyda. Achten jo. Drøy! Drøy! Ring, grann, ding, ring, dong, ding. Tell, ten, just like, oi, ring. Hey, Mater! Grr! Åh, nej! Hekken da fra KBA. Åh! Han sa ikke det kunne bare øya der. Tjose, du sa fire. Ja, ja. Og øya der gjør det fra akken og til innom. Ja. De slipper ut. Ja, du gikk! Vi slipper ut! Ja, da! Hvordan da? Hei! Hei! Det var veldig kjønt. Nei. Er det så godt å være blommene? Ja. Ok. Bye. Eie en jola-kalendare. Han honger bort oppi i vår mammosa blendare. I hevi eti atle sjokolata-lukur. Au, moin bukur. Men nu man ki e lukena 2-4. Og helle e, vi klarer ikkje boi. At det tar veit gode på. At nu